på seg selv. Fine forhold, helt vindstille. Oi, så begynner... Oi, så er vi i gang igjen. Nå tabber han seg helt ut. Her. Ødelegger hele... Det har hun jo gjort før. Hun har gjort det flere ganger før. Det. Har du sett? Oppdager hun det. Oppdager hun det. Ja. Og så tar det børsas til å legge seg ned. Og smiler. Ja. Og det var godt at du var... på hjemmebane i Hantymansisk. Hun har jo oppvokst her, Daria Domracheva, og her ville publikum gjerne hjelpe henne. Det ble redningen i dag. Og McLaren begynner jo veldig bra her da, og slutter midt i på fjerde. Bane i Hantymansisk. Hun har jo oppvokst her, Daria Domracheva, og her ville publikum gjerne hjelpe henne. Det ble redningen. På seg selv. Fine forhold, helt vindstille. Oi, så begynner den ned. Og smiler. Ja. Og det var godt at du var... på hjemme. Oi, så er vi i gang igjen. Nå tapper han seg helt ut. Her. Ødelegger hele... Det har hun jo gjort før. Hun har gjort det flere ganger før. Har du sett? Oppdager hun det. Og så tar han børsa seg og legger seg.